så nå skal jeg kjøpe meg båt. Markedsjef Lars Thomas Stene, du har kommet hit til meg og har ikke med deg Kenneth. Hvor er Kenneth? Kenneth er i trygg forvaring. Han er hjemme og slapper av. Han har en hektisk hverdag med å pusse opp, så han kunne dessverre ikke bli med hit i dag. Ja, det har han har jo da gått i gang med dette opppussingsprosjektet sammen med kjæresten sin, samboeren Lena. Riktig. Jeg er akkurat nå mest interessert i Kenneth. Det høres så pussig ut, men la oss si at det ikke er pussig. Hvor kommer han fra? Det er faktisk ingen som vet med helt sikkerhet. Han er litt sånn hemmelighetsfull med bakgrunnen sin. Jeg tror at han har en engelsk far som har jobbet med The Muppet Show. Og han er nok fra Østlandsområdet et eller annet sted. Vi spør også Lena, men hun smiler bare hemmelighetsfullt når vi spør hvor kommer han fra. Så vet ikke, jeg er litt usikker på det. Jeg drømte at vi hadde overtatt huset, og så nektet du å hjelpe til å pusse opp. Det var skikkelig ekkelt. Klart at vi skal pusse opp. Kom her da. Er du våken? Kenneth er en fyr i 30-årene som er veldig glad i kona si. Han er glad i å pusse opp. Han er glad i å få anerkjennelse fra kona si. Så han er en aktiv krabat som har mye, mye sjarm og veldig glimt i øyet. Ja. Det var i hvert fall grunnen til at Timothy og jeg gikk fra hverandre, da. Timothy? Hva er det? Du og Timothy, de har blitt fine barn. Er han litt sjalu? Ja, alle mannfolk er vel litt sjalu, og han er jo ikke noe unntak sånn sett. Og hvis Olena drar opp gamle flammer, så er jo ikke det noe morsomt for han å høre på. Så ja, litt sjalu er vel, men det er vel som de fleste andre, tror jeg. Ok, hva skjer nå? Jeg har åpenbart blitt blind, og hvis jeg skal pusse opp... Å nei! Au! Kenneth, slapp av! Sønn! Lena er jo en pen pike, det kan vi kanskje være enige om. Ja. De fleste vil si det. Ja. Føler Kenneth seg trygg på seg selv, at han på en måte har henne i sin hule hånd? Ja, det ser altså, vi som er mye rundt Kenneth og Lena, ser at de har en veldig kjærlighet for hverandre, og veldig respekt for hverandre. Så de fleiper, de koser hverandre, det ser vi jo også på den ene filmen der, sånn, hvor de våkner opp, og Kenneth, og hvor Lena har hatt et lite mareritt. Så de er virkelig glad i hverandre, de er trygge på hverandre. Dette med drømmen om et hus, er det noe som ligger under huden, eller for så vidt under pelsen på Kenneth? Ja, han er jo som sagt, han er litt en sånn handy hunk. Han er flink til å pusse opp, han er glad i å ta i tak. Så det er jo ikke dette her han driver med sånn til daglig, det er ikke det han får betalt for. Han er vel, jeg tror han er en type rådgiver sånn til daglig, så han synes det er morsomt å på en måte komme hjem og ta fram saga og hammeren og leke litt sånn handyman. Det tror jeg han synes er utrolig gøy. Amatør 2, tenker du på? Han med 10 tommeltotter? Så da er det bedre med 8 da, sånn som du har? Ja. Så han har 8 tommeltotter. Jeg kjenner mange menn med 10 tommeltotter, så de med 10, de kan jo ikke gjøre noen ting. Han har bare 8, så da er vel kanskje litt enda flinkere enn mange av oss andre. Båt! Du som er rundt Kenneth såpass ofte, jeg må først si at du er veldig heldig. Ikke sant? Han virker som en fin fyr. Absolutt. Men har noen, er det litt sånn når kameralyset skrus av og han og Lena trekker seg tilbake, er han fortsatt den samme joviale, blie blåmannen? Ja, han har utrolig mye glimt i øyet, og derfor også vi plukket han ut når vi så han. Vi traff jo han første gang på en sånn temakveld hos Byggmaker, og så var vi liksom i ferd med å lage et nytt konsept, og da tenkte jeg at dette er mannen vår. Så han er rolig, han er fin, han har alltid en replikk på laget, så absolutt en kjempefyr. Handy? Han var helt grønn. Og hva er du da? I'm blue, baby. I'm blue.